2C i øving 4, og den skal vi lage en liten løsningsvideo på nå. Og det oppgave 2C dreier seg om, vi skal vise at minimum totalkostnad er gitt ved det uttrykket der. Det er det vi skal vise. Men før vi skal vise dette her, så vil jeg henvise litt til det eksempelet vi så på i forrige time, i kompendiet på side 153. Da skal vi bare gjøre en liten kladd. Hvis vi ser her, side 153. Hvis vi ser på total kostnad, når Q'en er, la oss si bare sånn cirka her, 800. Hva er, hvis vi er der, hva er sånn cirka kostnaden da, når vi har, når Q'en i tilfellet her, så var kvantumet, er 800. Hva blir lager- og investeringskostnaden da, sånn cirka? 23.300 cirka, altså. 23.350 cirka. Bare sånn cirka. Hvis vi har total kostnad når Q'en er 600, hva er lager- og investeringskostnaden da? Sånn cirka. Nå er vi veldig cirka her, altså. 600, da er vi der. Ja, det er 23.000. Den kjøper vi. 23.000. Og hva er totalkostnaden i lager- og investeringskostnaden når vi har cirka 390? Da har vi 22.860, sånn cirka. Og hvis vi skal ta og regne ut den der, bare numerisk, skal vi prøve å regne ut den der. Altså denne her nå, så prøver vi oss. TC av 390. Jeg tror jeg må ha det litt lenger til venstre selv. Total kostnad av 390 er lik. Og så må vi ta og finne uttrykket vårt da. Som var det her. Det var D gange C pluss Q, og i stedet for Q så satte vi nå 390 delt på 2 ganger H, var det ikke det? Pluss, og så er det David delt på 390 gange Sigurd. Så du ser her at det vi gjør, det som står her, det skal altså inn her, og det skal inn alle plassene der det står Q. Så i stedet for 390, i stedet for Q, så skal vi legge inn 390. Og så når vi regner ut dette her, og setter inn for DC, og husker ikke hva D og C og sånn var her da, i tall. Så setter vi inn tall, og da får vi 22.860. Men nå skal vi ikke sette inn tallet her, det er det vi ikke skal gjøre i en oppgave her. I stedet for Q, så har vi et generelt uttrykk for Q. Det er altså 390, det er det optimale. Det er den Q'en, så mange kilo metall vi må, så mange kilo metall vi må bestille per ordre, for å minimere enhetskostnaden, slik at den blir minimal her nå. Men den her, 390, den er et generelt uttrykk for den. Og hva er det generelle uttrykket for 390? Det så vi oppgaven foran. Hva var det oppgaven foran sa oss? At den optimale Q'en er gitt ved
Så det å finne minimumkostnad, da skal vi ikke sette inn 390, for det ikke tall de spør oss om, de spør etter bokstavuttrykk. Så istedenfor for å sette inn 390, så skal vi sette inn det uttrykket her. Og det fant vi jo fra forrige oppgave. Da går vi tilbake til vår oppgave igjen. Vi må si at total cost av Q, den var gitt hva det var i oppgave 2. Så var det, dette riktig? Husker jeg rett? Skal vise, oppgave består i å vise at T, C, min. Men hva er det samme som da? Det er å sette inn for TC, ikke lik 390, men derimot hva for noe? EOQ-formelen, ja. Og den EOQ-formelen der, den er lik. For den skulle vi vise da, i oppgaven foran. Ja, 2DS delt på H. Løsning. Da gjør vi det. TC min lik. Og i stedet for Q skal vi ikke sette inn 390, men vi skal derimot sette inn EOQ. Så det her blir EOQ halve gang i H pluss David delt på hva for noe? Hva vi skal dele på her? EOQ, ja. Gange Sigurd. Så det vi har gjort her, det rett og slett i stedet for Q, så har vi satt inn for det uttrykket, det spesielle uttrykket for Q, som den Q'en som gir minimum. Det den Q'en som gir minimum lager- og investeringskostnader. Men nå skal vi ikke ha tall, vi skal ha generelt uttrykk. Ok, da setter vi inn. Er du enig i det her? Skal bare kladde litt på siden. Er du enig i at skal vi se hvordan skal jeg formulere det her? X delt på 2 gange 7, det det samme som X gange 7,5. Er du enig i det? Kjøper dere en der? X gange 7,5. Det som x ganger 7,5. Kjøper dere det der? Protester på dette hvis dere ikke enige. X halve ganger 7, for den 7 skal egentlig opp da. Så den 7 er oppe, men kan sette den x'en, så betyr det at den x'en skal opp hit. Så det jeg gjør da, jeg setter bare den 2'eren under h'en der i stedet for det er enklere. Da satte vi EOQ gange H halve. Og så satte vi den karen der opp dit, bare for at det enklere for meg. DS delt på EOQ. Men i stedet for EOQ, hva kan jeg sette inn i stedet for EOQ? DS delt på Helge. 2DS delt på Helge. Ja, pluss kan det være her. Enig? Kjøper dere den?
kjøper dere den her, at A er det samme som kvadratrot av A I andre. Er alle enige I det her? Andre ord, 7 er kvadratrota av 7 I andre. Dere enige I at H halve det samme som H I andre 2 I andre? Kjøper dere den? Kjøper dere at D ganger S det samme som kvadratrota av D I andre ganger S I andre? Bra. Så hvis jeg tar da den her, og så kvadrerer jeg den der, og så kvadrerer jeg den der, og så tar jeg kvadratrot. Så dere den? Hvis dere ikke så det her, så se det på videoen, og hvis ikke skal vi gi et forsøk til. Se på den her. I andre, kvadratrot. Voilà. Hva vitsen med det her, da? Dere enige at 3 ganger kvadratrot av 7 det samme som kvadratrot av 3 ganger 7? Kjøper dere den der? Ok, men da gjør vi det, da. Da får vi her en kjempe kvadratrot. Her nå. Og så en brøkstrek. 2 D ganger S er på H ganger H I andre 2 I andre. Pluss, og så en ny kjempe kvadratrot. Og så en brøkstrek. D I andre S I andre 2 D S delt på H. Så den, så tok han den der, det samme ting igjen. For at nå har vi satt det her I en stor felles kvadratrot. Stor felles kvadratrot. Ja, hva var vitsen med ta? Her har vi 2 helger I toppetasjen, og 1 helge I bunnen. Hva kan vi da gjøre? Den ene helgen der går mot den. Og så har vi 2 toerne I kjelleren, og 1 toer der oppe. Den ene der går mot den der. Her da. Her har vi 2 Davida I toppen, og 1 David I kjelleren. Vi har 2 Sigurda I toppen, og 1 Sigurd I kjelleren. Og så når det der som I underetasjen, dobbelt under, dobbelt kjeller. Hvis vi tar og ganger med H over brøkstreken, så ganger vi med H under brøkstreken. Det lov. Innenfor rota. Ja, hva var vitsen med det da? Ja. Bra. Erlik, hva som overlever her da, på den første brøkstreken? Det David og Sigurd overlever. David ganger Sigurd
Er det hva mer som overlever? 1H. 1H, ja. Gange Helge. Og kjelleren da, hva som overlever der? Kun en 2R. Så overlever kjelleren. Ja. Pluss. Neste. Hva som overlever her da? En stykk David, en stykk Sigurd og en stykk Helge. Right? En stykk David, en stykk Sigurd og en stykk Helge. Og hva som overlever i kjelleren her da? Bare en 2R. Ser så noenlunde like ut. Er dere enige at dette er bare samme som 2 ganger kvadratrota? Enig? Kjøper dere den? Så er det lik, det er bare 2 stykker av dem. Hvem enige til det der? Opp med han. De som enige i det der. Jeg håper at alle rekker opp handa nå. Ja, alle utenom dem på bakerste benk enige i dette. Ok, der kom de. Bra. Ja, men da gjør vi da. Det her. Eller, sto en 2 der, og gjør vi sånn. I andre kvadratrot. Men da det er det samme som en stor kvadratrot. Så har du 2 i andre, gange David, gange Sigurd, gange Helge, delt på 2. Så 2-ene der, står de i toppetasjen, eller kjelleren? Toppen, ja. Og hvor mange 2-ere har vi i toppetasjen? 2, ja. Og hvor mange 2-ere har vi i kjelleren? Hvor mange som overlever? Ja. Stemmer. Slik at den går mot den. Og vi står igjen med 1-2-er i toppetasjen som overlever. 2 ganger David ganger Sigurd ganger Helge. 2 strekk foran. 2 strekk bak. På en skala fra 1 til 10, hvor vanskelig var det en oppgave her, der 10 er vanskeligst? Det er en god 10 her. Det er noen som er enda høyere opp på skalaen her. Ok, da lager vi en løsningsvideo av det her og legger ut på Himmeldex.